Hei, og velkommen til dagens livesending på Facebook. Mitt navn Knut, og I dag så står jeg på historisk grunn på Oscarsborg festning midt I Oslofjorden. Her på Oscarsborg det mye som skjer om sommeren eller hele året egentlig, med hotell, så du har overnatting, kurskonferanse, det restaurant, det finnes en havnekro her, en av Oslofjordens mest besøkte gjestehavner har du, I tillegg til museene som forteller om historien her på Oscarsborg. Og også guidede rundturer hvis du ønsker å få et dypdykk I hva som har skjedd her og hva som bakgrunnen for at den ligger her den ligger. Men I dag skal vi gå... skal det handle mest om kultur. Og vi skal få lov å høre om årets store oppsetning her på Oscarsborg. Og da har jeg med meg operasjef Anne Fellberg, som skal få lov å fortelle oss og vise oss litt om sommerens opplevelser. Heisan, heisan. Med stor glede vi kan ønske velkommen til nok en operapremiere. Vi skulle gjort det for ett år siden, men alle vet jo hvorfor det ikke gikk sånn. Så I år... setter vi da endelig opp regimentets datter av Donizetti, og det Oscarsborg Operans 16. Forestilling her I, på Oscarsborg. Og dere kan vel lure litt på hvorfor I all verden opera passer så godt her ute på borgen, for det gjør det nemlig. For den fantastiske borgården, som ikke bare vakker og har et historisk sus, den har også et fantastisk akustikk. Det betyr at stemmene vi bruker, høres godt overalt uten å bruke mikrofon. Og det veldig sjelden. Det finnes nesten ingen sånne arenaer I hele Norge og I hele Norden og I Nordeuropa for den del. Så det tok vi fatt I 1998 når den militære aktiviteten her ble lagt ned. Da var de på utsikt etter andre aktører som kunne fylle borgen. Og dermed så ble opera og Oscarsborg en flott match. Fra 2010 så var vi så heldige å komme på statsbudsjettet som en norsk distriktsopera. Og det hadde jo ikke skjedd en utvikling hvis vi ikke hadde fått til det. Så vi er på statsbudsjettet og får våre årlige bevilgninger fra staten og også fra Viken fylkeskommune og fra Frogn kommune. Det vi jo kjempeglade for, ellers hadde vi vært daue for lengst. Noe som også vi glade for, det å samarbeide med Oscarsborg festning. Forsvarsbygg som vi leier av, og museet, og havnekroa, og det som Knut nevnte. For sammen vi dynamitt. Sammen har vi noe godt å tilby et forhåpentligvis kultursugent publikum. Snart så, jeg lurer på om vi skal begynne å røre litt på oss, for det foregår nemlig en stor prøve, operaprøve her I dag. Vi har noen seks flotte solister, med en sopran som heter Lina Johnson I spissen. Hun synger hovedrollen I Regimentets datter. Regimentets datter, det jo en litt rar opera som sjelden spilt, faktisk. Så hvis folk sier, ja, den har jeg ikke hørt om, så skjønner jeg veldig godt det, at dere ikke har hørt om den. For den bare oppført I Norge to ganger tidligere. En gang før 1900, da operaen ganske ny, og en annen gang I Kristiansund i 1980-tallet. Men grunnen til at den fortjener jo å bli spilt, for den så flott. Men en av grunnene at de solistrollene som skal til for å gjøre denne operan riktig, de så vanskelige. Sånn at det vanskelig å finne gode folk. Men det mange gode sangere, og vi så heldige å finne gode folk. Så her det altså Lina Johnson I spissen som regimentets datter. Og så har vi importert en italiensk tenor. Han heter Pietro Adaini, og han får dere snart høre. Ja, nå får dere høre litt fly også. Alle lyder blir forsterket her inne I borgen. Og så koret på plass I dag, og til og med kostymer og sminke. Så I dag det en stor prøve, og vi har mye å vise til som en appetizer til premieren vår, som onsdag 11. august. Skal vi gå inn og se litt hva som foregår? Jeg håper dere spente sammen med meg. Skal vi se. Kan du gjøre sånn da? Lina I gang. Det guttejenta. Lina. Nei, Marie heter hun.
som vokser opp I et regiment. Det liksom litt historien bak da. Så det hennes gode venner og kompanjonger. Hun glad sammen med regimentet. Så har hun en tante som adelig. Det egentlig moren hennes, men denne tante... Passer det å slutte, ikke sant? Nå passer det å bryte av.